Jeg slipper å rydde i dag, for jeg gjorde det i går. Har du hørt det verbet å slippe? Det bruker vi på forskjellige måter, og av og til med preposisjoner, av og til med verb, av og til med substantiv. Men hva betyr å slippe? Vel, det betyr forskjellige ting. Det kommer an på hva du snakker om. Bare helt først, hvordan er det vi bøyer det verbet? Det er et uregelrett verb, så da blir det å slippe. Og legg merke til at vi sier slippe. Noen sier nok slippe, men mange av oss sier slippe. Å slippe, slipper, slapp, har sluppet. Okay, så dette er et verb, altså ikke som jeg er slapp, ikke sånn, men dette er da et verb. Å slippe, slipper, slapp, har sluppet. Det å slippe, det betyr for eksempel å ikke behøve å gjøre noe, at du trenger ikke, det er ikke nødvendig. Eller å komme seg bort fra, at man på en måte, la oss si jeg er i fare, og så noen som kommer etter meg og skal ta meg, så klarer jeg å løpe vekk. Da kan jeg si at jeg slapp unna, sammen med unna, jeg slapp unna. Og så er det å løsne eller å miste grepet. Okay? For eksempel hvis jeg holder denne pennen her, og så jeg slipper den, nå slapper jeg den. Eller at jeg ikke klarer å holde fast. At jeg slipper, unnskyld, nå går det. Nei, jeg klarer ikke, ikke sant? Jeg slipper den. Kanskje det er for tungt. Så vi bruker det på forskjellige måter. Tilbake til det første arket her. Det er sånn som dere kanskje har møtt. Å slippe ned, da slipper jeg noe ned. Altså jeg har det i hånda mi, jeg slipper det ned. Å slippe noe, det betyr, det kan være aktivitet, å slippe treninga. Men det kan også være å slippe noe, at man holder i det, men man slipper det. For eksempel, jeg har et glass, og så slipper jeg det. Det er veldig dumt hvis jeg gjør det, for da knuser det. Å slippe inn, det betyr at man liksom sier velkommen til noe eller noen. Jeg må slippe inn publikum, inn i salen, for eksempel. Da får de lov til å komme inn. Å slippe opp, det snakker de jo en del om nå i nyhetene når det gjelder korona, at vi må slippe opp litt. Det betyr at vi må åpne opp, gjøre det mer åpent, ikke ha så strenge regler. Da slipper vi opp. Da er vi litt mer sånn, ja, hva skal jeg si, avslappet. Å slippe å gjøre noe, altså med verb, at jeg slipper å vaske fordi jeg gjorde det i går. Jeg slipper å skrive rapporten i dag, for jeg tar den i morgen, sånne ting. Å slippe unna, det betyr at man, som jeg sa i sted, hvis man er i fare eller et eller annet sånt, så slipper man unna, altså da klarer man å komme seg vekk. Og det å slippe ut, det er jo for eksempel å la noen å gå ut, for eksempel jeg slipper barna ut i hagen, jeg slipper hunden ut i hagen, jeg slipper, ja, det er vel egentlig både mennesker og dyr da, slippe ut kuene om våren. Ja, her kommer noen eksempler. Hun slapp å betale, det betyr at hun ikke trengte å betale, kanskje noen spanderte på henne. Eller, jeg slipper å låse døra, for du gjør det for meg. Så for eksempel at jeg skal gå fra kontoret, og så går jeg, og så slipper jeg, jeg trenger ikke å låse, fordi kollegaen min låser. Slipp meg! Dette her er jo sånn imperativ. Slipp meg! Hvis for eksempel noen holder i deg, ikke sant? Holder hardt i armen din, så sier du, hei, slipp meg! Ikke ta på meg, slipp meg! Ikke hold meg, betyr det. Barna sier jo det av og til hvis foreldrene liksom på en måte holder de, ikke sant? Vil ikke at de skal løpe for eksempel over veien, så kan barnet si «slipp meg!» Det betyr «ikke hold meg». Men det er ikke alltid at vi kan slippe noen. Vi slipper ut katta. Katta, sier jeg. Katten, sier kanskje dere andre. Mjau, det dyret. Vi slipper ut katta, det betyr jeg åpner døra, og katta kan gå ut selv. Ja, det er mange måter vi bruker. Egentlig er det et verb vi bruker ganske ofte. Fangene ble sluppet ut. Fanger i fengsel, de som sitter i fengsel, eller de som er fanget noe sted.
Tyven slapp unna. Hvis det var en tyv da, som for eksempel hadde tatt, vært i huset ditt og stjålet noe, så kanskje du så tyven, hørte tyven, ringte politiet, men tyven ble ikke tatt. Altså tyven slapp unna. Hun slipper en bombe hvis hun sier hun skal slutte å jobbe her. Å slippe en bombe kan jo være bokstavelig talt, altså en bombe som slippes ned. Men det kan også være å komme med en litt sjokkerende nyhet. Å slippe en bombe. Da er det veldig sånn, hæ, hva skjedde nå? Ok. Og så er det min setning. Jeg liker å slippe inn litt frisk luft. Det liker jeg veldig godt. Da åpner jeg vinduene, og så er det så deilig når det kommer frisk luft inn. Og sånn også husker jeg når jeg underviste mye i klasserom, så blir det ofte dårlig luft, for det var mange mennesker som satt og pusta samtidig. Og da likte jeg veldig godt å slippe inn litt frisk luft, slik at det blir lettere for både meg å undervise, og for elevene å lære. La barna slippe å rydde rommet sitt i dag. Kanskje det er ferie. Kanskje for eksempel mammaen sier, nå må dere rydde rommet deres, gå og rydde rommet. Og så sier pappaen, ja, men la barna få slippe å rydde rommet sitt i dag. De har ferie, la de slappe av litt. Så la barna slippe. Det betyr, de trenger ikke gjøre det. Det er ikke sikkert at de er enige da, mamma og pappa, om det. Hun slapp hånden hans og gikk hjem. Kanskje det var to som var på date, og så hadde de holdt hånda, leid hverandre, og så kom de da frem til et eller annet sted, og så slapp hun hånda hans, og så gikk hun hjem da, alene. La meg slippe matlaging. Kanskje det er noen som sier det, ikke vil lage mat. Altså her har vi matlaging som substantiv, som aktivitet, men det er substantiv en matlaging. La meg slippe matlaging. Jeg bestiller takeaway for eksempel. Kanskje jeg er lei av å lage mat. Du slipper å ordne det. Du slipper å ordne det selv. Jeg fikser det. Så her kan det være for eksempel at jeg skulle pynte et bord eller noe til en middag. Og så sier min venn, du slipper å ordne det selv. Jeg fikser det. Det betyr, du trenger ikke å gjøre det. Du behøver ikke gjøre det. Jeg gjør det. Så du slipper. Du trenger ikke. Så det er altså forskjellige måter å bruke det verbet å slippe på. Ikke bare å slippe noe ned, men på mange måter. Altså ikke behøve å gjøre noe. Du trenger ikke gjøre det. Eller komme seg bort fra noe, komme seg unna. Eller løsne eller miste grep, at du mister noe. Eller at du for eksempel slipper opp samfunnet. Du slipper inn frisk luft. Du slipper ut hunden og katten. Så mange måter å bruke slippe på. Det var faktisk bare ett verb, men veldig mange bruksmåter. Så takk for at du så på denne videoen. Du slipper å se den en gang til hvis du husker alle eksemplene jeg har kommet med i denne videoen.